En graver. Lage en graven først, og så skal vi hente fugleungene etterpå. Ja, de er veldig små. Fuglemammene er ikke så store heller, vet du. Kysting. Åh, så små! Men gud, hvor små de var. Fikk du se? Litt lavere da. Ser du nå? Ser du, Håkon? Kan du se? Jeg er rett nede i jorden. Vi skal ikke ha den esken med. Jeg bare hadde en eske for å skulle vise dere det. Sånn, nå kan vi synge sånn. Ha det til deg. Ha det! Her kan du stå. Jo, det vet jeg. Vi kan synge at det var en deilig dag, for de fikk jo leve noen dager. Skal vi synge det? Det var en fin dag å begraves på. Det var en deilig, deilig dag. Men tenk, nå er den over, og alle som er riktig snill, de ligger nå og sover. Og alle stjerner blir så blå, for alle stjerner liker en knopp i blund, et lam i ro, og sovende små fugler. Sov og sov. Nå har de lyst på huset. Og venter en stund da. Det er boligmangel. Ja. Av og til så slåss de om kjærester. Det er alltid. Så når fuglemammaen har bestemt seg for fredag, så